fine. Hallelujah, hallelujah. Ah! I can't really fight. I can't really find you. Ja, jeg savnet det. Savnet det så masse. Noen voksne bestemte at skolen min skulle bli stengt for alltid. Og i dette klasserommet her var det første, andre og tredje i bare dette klasserommet. Det var bare to førsteklassinger, to andreklassinger og to tredjeklassinger. Good morning, teacher. How are you today? I'm fine, thank you. How are you today? I'm fine. Det var noe veldig fint. What do you see? What do you see? I see a lion, I see a lion, a lion. Run! Run! Hilda og Torben! Det var da vi var i audition! What? Det var da vi begynte der. What? Hilda og Torben utgjorde første klasse ved Strengelvåg skole. Det ligner ikke på oss. Bare litt. Det eneste jeg kjenner igjen er ansiktet, og så håret ditt. Ja, og håret mitt bare popp. Håret mitt var veldig funky hår. Jeg tror jeg skrev det. Tilda er kjempefin. Takk. Vær så god. Så det er så gøy å ha deg. På SFO. Den skrev jeg. På SFO. Ja. Skrev du det? Ja. Sånn. Det var fint. Siden vi var en liten skole, så skjønte alle hverandre. Jeg har så glatte fingre at dere kan jo være så snill. Takk. Oi. Her. Ja. Det der ja, det ble bedre. Oh, shit. Den her er så fin å røre på vannet. Jeg synes bare det er så fin. Jeg får nesten... Det er nesten sånn at man får kjærlighet av å røre vannet som er oppe i det. Men det er jo helt vanlig vann. Å, shit, den gjør hvor fin. Jeg er med! Der! Hvem da er det beste som har skjedd i livet mitt? Hvem nå er det beste som er i livet mitt? Og hvem nå er faktisk... Hvem nå gir meg kjærlighet? Hvem nå gir meg lykke og hvem nå gir meg... Hvem nå gir meg ordentlig bra følelse? Og så må du bare bla til den siden. Takk!
50 grunnskoler legges ned i Norge hvert år. Torsdag 3. november er det skolestrukturen i Øksnes som står på sakslista. Når kommunestyret møtes, rådmannen har foreslått å overføre elevene fra Strengvåg skole til Myre. Det er bare fordi de skal ha penger. De tenker ikke på elevene på skolen, de tenker bare på penger. Hva tenker dere om at det er siste dagen i dag, Sofie? Trist, leis og slank og dum. Hilde? Trist. Er det trist? Synes du det er fint å gå på Strengvåg skole? Ja. Det beste av denne skolen var at her er det ikke så mange. Og så blir det litt dumt når vi skal flytte. Men man tenker sikkert at det blir fint å få flere klassekamerater. Ja, veldig mange gruer seg til å flytte til den nye kjempestore skolen. Vi har hatt dette halvåret på oss til å forberede oss på at nå skal dere over til Myre. Dere skal inn i nye klasser, nye klasserom, dere skal få nye lærere. Og det blir fint. Vi tenker at det skal bli fint, og det gjør det. Jeg har ikke lov til det i det hele tatt. Og så får jeg ondt i magen og sånne følelser. Og hvordan kan vi få med det store lekesjokkene? Hvis jeg blir alene, så kan det jo være noen som glemmer meg. Og hvordan skal vi få med et helt stort skap? Det er jo helt umulig. Og så er jeg litt redd om jeg blir å ha Henriette som fadder. Tilde, kan du komme hit til meg? Tor Atle. Torvin. Varsågod. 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 Lykke til videre. Nå har vi pakket ned. Ingenting er normalt. Så nå tenker jeg at nå tar vi sommerferie. Og dette blir veldig vanskelig. Nå har vi på en måte pakket ned det som er. Nå begynner vi på nytt, alle sammen. Sant? Det går bra, det her. Ja. Nå er det ingen unger og ingen lærere. Og ikke noen rektor. Men det er jo ikke det verste som kan skje. Det verste som kan skje er at noen i familien min dør. Det er jo det aller verste som kan skje. For jeg er jo glad i familien nå. Så ja.
Jeg bare skjønner ikke hvordan at det går an der. Det er også noe stilig med familien min. For den som er mest spesielle i familien min, det er jo faktisk meg. For jeg er mest spesiell i familien. For når jeg holder hånden min rett ut, så er den ikke ordentlig rett frem. Og så er den eneste i familien som jeg har ikke gjort når jeg var fremstiden. Og det er bare sånn 3-4 i Norge som heter Torben, og jeg er en ut av de. Så... jeg er ganske spesiell. Og så er jeg den beste til å synge i familien. Ingen eiendomsskatt. Eiendomsskatt er jo en katt man eier, og jeg har katt. Skatt. Hæ? Skatt. Ja. Det er derfor det står 2 S-er. Ingen eiendomsskatt. Ingen eiendomsskatt. Nei, ingen eiendomsskatt. Skatt. Det var bra, da. Ola, kan du ordne sånn her i fjeset mitt? Jeg trenger fjeset. Nei, Ola, han er ikke helt sånn som andre barn. Takk. Han har noen som heter autisme, men ikke begynner å flyr fordi at det er ikke artig. Men jeg er stolt av henne. Hun har lært seg å lese og skrive. Det er jeg veldig stolt over. Så. Jeg tror jeg er den heldigeste som har han som lillebror. Torbjørn, har du hørt at skolen skal selges? Kanskje dette blir et spa, Torbjørn? Det håper jeg ikke blir. Hvorfor det? Du kan jo gå på spa hver dag. Det blir kanskje frisør, eller? Det jeg tror at det skal bli, en stall. Ja, nei. De har en stall på Strømvåg fra før. Jeg synes den skolen skal få tjent noen sjanser til. Mange. Tusen. Over galaksen. Det er over stjerne. Det er over universet. Selv om universet aldri tar slutt. Jeg skjønner ikke hvorfor tar ikke universet aldri slutt. Det var det jeg lå og puttret på i går i senga. Det var det du lå og puttret på i går i senga. Jep, det var det jeg puttret på. Du, i morgen så skal du ta bussen til skolen alene. For jeg skal jo ferd med han Olav.
Ja. Men gruer du deg til i morgen, eller? Ja. Ja. Er det fordi at du synes at skolen er så stor? Ja. Hvis det fantes romvesen, og de var snill, så da ble jeg glad. Men kanskje det finnes romvesen. Men ingen vet. Det må jo være romvesenet. Det må jo være noe andre i livet. Det er jo noen flere gazillioner, milliarder, flere galakser. Og så hvis en galakse blir sugt, det går faktisk an at galakser blir sugt opp av andre galakser. Så kan jo komme en ny galakse ut av våres. Nei, men det som kan skje er at våre galakser blir sugd inn i en annen. Oi, da blir flere planeter å utforske. Hvor er det jeg skal? Er dette andre klasse? Er dette andre klasse? Jeg har begynt i andre klasse, så... Hvor er andre klasse? Jeg aner ikke hvor andre klasse skal være. Jeg vet hvor tredje klasse skal være. Til A og til B. Jeg er vant med det her. Unnskyld. Oi! Er det du som har laget? Helt selv? Med sommerfugler, og andre klasse, og hjerte og sol. Det må bety at det skal bli fint å gå i andre klasse. Da er det en glede for meg å få ønske alle sammen velkommen til nytt skoleår. Og nå er her unger fra Sommerøy skole. Vi har fått unger fra Strengelvåg skole. Og vi har fått unger fra Alsvåg skole. Heia! Jeg er fra Strengelvåg skole. Du er fra Strengelvåg skole, så det blir bra å gå på Myreskolen. Ja. Jeg gruer meg og gleder meg. Ja, vet du, det er sånn det bruker her. Okay.
Bestefar! Heia! Kom du hit? Ja. Jeg kan ikke ta helt rundt, ja. Ja, jeg klarer å ta rundt, jeg. Hvorfor det? Hvorfor klarer ikke du det? Jeg har for små hender, og du er... Og du er litt tjukkere enn meg. Oh, ja. Nei, du, for at du har for korte hender. Ikke for at jeg er tjukk. Det er litt av begge deler. Ja. Hadde du grua deg for å begynne på skolen, eller gikk det? Mm. Litt? Det var sånn. Sånn? Sånn? Ja. Sånn eller sånn. Mm. Hva kan du tro når du er ferdig med i vekka at det blir det, da? Det er kanskje vanskelig å si det. Hæ? Har du fått noen venner? Kjenner du alle sammen i klassen? Eller er det bare noen du kjenner? Mm. Ja? Har alle sett rumpa si på sin stol? Har alle munnene igjen? Går det bra, Tilde? Det går bra. Tilde, har det skjedd noe? Jeg hørte ikke at vi skulle inn. Men hvorfor må du gråte for det? Du er jo en ø. Og du, se på meg. Se på meg litt. Se på meg bittelitt. Det går helt fint. Du trenger ikke å være lei deg, og du trenger ikke å gråte. Sånn. Der står ned jangmen, lukter mann. Første gang vi begynte å prate, så lekte vi mer og mer og mer og mer. Og så har vi begynt, og nå har vi begynt å, og nå ser vi oss selv. Jeg og min beste venn. Vi far her nå. Jeg trenger en pitteliten droppe. Sånn! Simon, var det artig å være hos meg? Ja.
Da løfter vi kneet høyt opp. Sparker vi hardt rett fram. Bra, Tilde. OK, målet. Der, ja. Fosen slo helt inn. Første forsøk. Jentene på min side. Sjekk! Ja, bra. Hopp rundt i ringen. Hanna, Dahl, sett. Yay, uavgjort! Applaus! Dette er et landskapssmykke. Nei! Nei! Nå er den nye skolen også stengt. Kjære alle sammen. Vi står i en vanskelig tid. Derfor iverksetter vi nå drastiske tiltak. Nettopp i håp om å stanse viruset. Alle landets barnehager, skoler, videregående skoler, høyskoler og universiteter stenges. Korona er ikke bra, det er bare ikke artig. Man må være hjemme i karantene, og siden det så... Ja. Because I'm losing my mind if I'm at home too long. Hello, hello, can you hear me? As I scream your name. Hello, hello, do you need me? Voice inside my head. If this request or I'll go home. To finally make me ever talk. Welcome to the girls I know. Maybe she will.